Hola amigos! Ja, vi er som dere sikkert vet i Guadalupe, en nydelig by. Jeg har tenkt å lage to videoblogger i dag hvis jeg får det til. Den ene er fra i går. Den viser da en tur vi hadde på, håper jeg, gjengrodde stier. Den er ikke så gale, men dårlig vedlikeholdte stier inn til sentrum fra campingplassen. Det er en ganske fin tur. Også en fra i dag, hvor vi da går rota på Las Ermitas. Hvis du ikke vet hva en ermita er, så er det omtrent det samme som bedehusene i Stavanger før i tida. Altså ting som vi ikke vil ha. Det er kanskje fine, men det er jo overtro. Alt er overtro. Nei, nå skal vi ta oss og se på turen fra i går. I Guadalupe har de bygd opp et veldig fint nett av turstier og sykkelstier ganske langt. Nå er det dessverre mangelfullt vedlikehold mange plasser. Men denne som vi skal gå nå, den tror jeg er ganske bra. Og den bringer oss unna jernbanebroen her i Guadalupe. Visste du at det var jernbane i Guadalupe? Nei, det har aldri gått jernbane i Guadalupe. Men denne svære broen her, den er bygd for jernbane mellom Guadalupe og Villanueva. Men prosjektet ble skrinlagt, så det har aldri ligget skinner på den. Det er en ganske svær og massiv betongkonstruksjon. Sultjernbanen skulle han hette, men den ble som sagt aldri noe av. Rett under broen har de satt opp et infoskilt som vil vise hvordan jernbanestasjonen i Guadalupe ser ut. Kanskje vi kommer til å gå forbi den en annen dag. Ja, det var det jeg sa om manglende vedlikehold. Jeg vet ikke hvor innbydende det sykkelstativet er, eller disse benkene. Gjerne så var den ene båskassen der full, og den også full. Så nei, jeg synes de kunne brukt litt mer ressurser på vedlikeholdsgreiene. For egentlig er det ganske fint her, men du kan ikke bruke det sånn som det er nå. Dette er den elven som har gitt navnet til byen Guadalupe. Jeg vet ikke om den er verd å kalles elv akkurat nå. Ja, her kommer vi fra. Der opp skal vi. Og veien går da videre opp her. Og blir helt sinnssykt bratt etter hvert. Det ligger en video på YouTube som viser når vi sykler opp denne bakken på 17%. Bare søk etter den på YouTube. Ja, det er ganske bratt her. Og som vi gjerne ser her oppover, så er det så bratt at de har måttet steinlegge hele stien. For at den ikke bare skal rase ut når det regner. Ja, der nede kommer vi fra. Vi begynner å nærme oss byen nå. Det er vel ikke akkurat herfra denne siden Guadalupe ser finest ut. Men jeg har jo lastet opp enormt mange timer med videoer fra Guadalupe som viser hvor fine byen er. Så vi får tåle å vise litt av de stygge sidene også. Alle byer har jo stygge partier. Ja, så var det der med vedlikehold da.
Det er ikke lett å komme seg fram til dette skiltet her. Nå må de la det vokse helt inne sånn. De kunne godt ha klippet det fram, synes jeg. Oi, oi, oi. Så jeg ønsker det stod 17%. Jeg vet ikke. Endre mener at dette er mer enn 17%. Jeg er helt enig med ham. I hvert fall ganske bratt. I Guadalupe liker de å dekorere gatene med mye blomster. Det ser jo egentlig ganske fint ut. Plazuela del Tres Churros. Et sted som har en ganske spesiell betydning i livet til min svoger. Det er veldig mange fine gamle hus her i Guadalupe. Og så var vi fremme på Plaza de Santa Maria, midt i Guadalupe sentrum. Vi har en stambar i Guadalupe. Så heter Marina av alle ting. Og dette er maskotten Lis. Så ikke den bra grotesk ut? Guadalupe er full av fine bygninger og falleferdige bygninger, og noe som er midt imellom. Det bygget midt imellom er, eller i midten nå er midt imellom. Det er nok litt falleferdig, men det kunne blitt et kjempebra hus, og det er til salgs. Det har vært til salgs i 8 år nå. 8 år har det stått tomt. Ja. Som jeg har vist før, så er Guadalupe en ganske bratt by. Og her er altså byens kjøreskole i denne bakken. Se her. En nydelig plass til å ha sin første kjøretime til å lære bakkestarting. For her i denne byen, så må du kunne bakkestart. Så bakken er sikkert ikke tilfeldig. Det er sikkert helt planlagt at kjøreskolen ligger her. Her er TV Mer i dag med en sterkt forsinket værmelding for 30. juli. Siden den er så forsinket, så blir den nå ganske kort. Den kommer fra Guadalupe, siden det er der vi befinner oss. Det blir 34 grader i Guadalupe i dag. Skal vi se hvordan det ser ut i resten av Europa. Det er kaldt i Norge. All varme har forsvunnet. Det er ingen rødfarge igjen. Men det er nok av blåfarge. Nedbørsområder altså. Det er jo trist. Reggen er det verste som finnes. Det er lavtrykk. Lavtrykk. Åh, det regner. Åh, det regner. Uff, det var et utrolig trist bilde. Molde har jo hatt reggen i aldri så lange tid. De har jo overtatt, som sagt, Stavangers gamle rolle med stedet der alltid regner. Så der er det ikke noe bra. Det er ikke så superbra i Stavanger heller i dag, da. Jeg tror det er bedre enn i Molde, det er det jo ingen tvil om, men skal vi se... Det har vært veldig bra i Stavanger, det har det. Men i dag er det bare 19 grader, og så regner det litt. Neste gode dag, det er på mandag. Da er det 21 grader. Riktig nok så skal det være varmere før, men så skal det regne. Åh, Danmark. Hanstholm. Det regner hver dag der også. Til og med i dag, selv om det ikke viser på, inn,
på symbolet, så bare se på regnværslinjen, så vil du se at det regner i Hanstholm i dag også. Men det regner ikke i hele Spania. Ikke i det hele tatt, så derfor tar vi ikke med noe radarbilde siden vi har så dårlig tid. Men å ta med bilde av San Miguel de Salinas solnedgangen i går kveld, tatt av Norsk Fergeradio, det tar vi oss tid til. Der blir det 30 grader i dag, litt varmere i morgen og enda litt mer behagelig på fredag. Ganske bra i San Miguel de Salinas. Mérida har 38 grader i dag, og det skal de, nei, 36 grader i dag, og det får de i morgen også. Og så skal det ned til 30 grader. Greit vær i Mérida. I Guadalupe er det 34 i dag, og så skal det være 34 i morgen. Og så, ja, bare greie forhold i Guadalupe. Dette er tatt i Guadalupe i går kveld. Det var ikke meldt en eneste sky, så hvordan disse skyene kom ifra, det er en gåte. Jeg har vært inne så sjekt på værapplikasjonen for å se om de kunne gi noen forklaring. Det er ingen forklaring på hvordan disse skyene dukket opp i Guadalupe. For de må jo ha kommet fra et sted, men det er ingen andre plasser i nærheten som hadde skyer i går. Ja, det blir ikke noen skyer i dag. Det blir 34 grader, som sagt. Nydelige forhold. Dette er tatt midt på dagen i dag, men pleier jo å ha morgenbilder, men siden alt skar seg i dag, så er dette tatt midt på dagen, rett foran campingplassen i Guadalupe. Ja, dette ble en enormt dårlig og tullete værmelding, men vi må jo bare få trødd den ut, sånn at vi får noen værbilder fra hver eneste dag. Så har vi unnskyldt. Det er litt problemer å lage værmelding med dårlig nett.